så hadde jeg tilfeldigvis en julejobb i en bokhandel. Og kom over en bok om psykologi. Og fant ut at det så spennende ut. Så jeg begynte å studere psykologi i 55. Ja. Og da var jeg kommet tilbake til Oslo, og så ville jeg ha kontakt med andre homofile og lesbiske. Så jeg fant jo som mange andre disse annonsene i avisen da. DNF 48, og jeg skrev til postboksen. Og så fikk jeg kontakt først med Arne Heli, som inviterte meg hjem til seg og Øyvind Eckhoff. Så de to ble noen av mine aller beste venner. Så lenge de levde, så var vi gode venner. Så da kom jeg jo inn i forbundet da, som det het den gang. Norske forbundet av 1948, som det het, for å ære opprettelsen av det danske forbundet. Vårt ble jo opprettet i 1950, men for liksom å gi honnør til danskene da, som var de første, så ble det jo kalt det. Og etter relativt kort tid så kom jeg inn i styret. Det var ikke noe kamp om styreplassene, for å si det sånn. Så det var ikke så vanskelig, men det interesserte meg å prøve å gjøre en jobb da. Som forholdsvis fort, hvis det gjelder sånne historiske hendelser, det vi jobbet med, som jeg synes ikke har kommet godt nok frem. Det var det som ble gjort om paragraf 213. Som jo da var det var jo den store øksen på en måte, som hang over oss, ikke over kvinnene, for vi var jo antagelig ikke tilkjent tilstrekkelig seksualitet til at vi måtte lovreguleres. Biskopene prøvde jo i 53, tror jeg, å få innlemmet oss, men det ble jo da nedstemt. Men vi hadde nå 213 for mennene, for gutta. Og da synes jeg det ble gjort et stykke pionerarbeid, som kanskje ikke har kommet tydelig nok frem før. Spesielt ved at en i styret, som het Dermot Mack, han var jurist, var modig nok til å ta kontakt med Johan B. Hjort, som var advokat. Og de to gjorde et ganske godt og stort stykke forarbeid til det som skjedde senere. Så det var synes jeg kanskje, det var en av de tingene som vi gjorde i den tiden jeg satt i det styret, som jeg synes det er viktig å få fremhevet. Og ellers så hadde vi møter da. Hadde noen møter rett nede på Tåsen, et lite brunt klubbhus. Det var sånn midt i uke møter, hvor det ikke møtte så veldig mange. For da skulle det være alvorlig da, å diskutere noe. Og det var 11 stykker omtrent som var interessert i det. Og så var det lørdagsmøtene. Og da var det 111 antagelig. Det var i alle fall, da var det stort oppmøte. Men preget av hemmelighold. Hvordan gikk du kledd? Vet du hva, da jeg skulle treffe Arne første gangen, så hadde jeg foldeskjørt og pen genser. Og så hadde jeg skaut. Så der var jeg også sånn pen og ordentlig og alminnelig. Jeg har vel kanskje alltid vært litt androgyn, tror jeg. Ja.
Det slår nok ganske mye igjennom i måten jeg kler meg på nå. Solveig, hun er jo mye flinkere enn meg til å kle, og jeg kan ikke forstå at jeg ikke kan prøve av og til å se litt annerledes ut. Og når vi er ute vi er akkurat ute for å handle. Jeg hadde tenkt at jeg skal pynte meg til 80-årsdagen min, da skal jeg være pen. Da skal jeg ha pene klær på meg og gå og handle. Det er ikke greit, for stadig så kommer hun med forskjellige ting som er så pene. Jeg ser, å herregud, jeg kan da ikke gå i noe sånt. Og så ser jeg noe som er veldig pent og ordentlig da. Ja. Så ja, jeg er nok litt androgyn, ja. Det tror jeg. Men det synes jeg det kan jeg godt være. Det gjør meg... Det er sånn jeg trives med å være. Ja.